avslutte fastemåneden Ramadan. Og det er en stor glede for oss muslimer, men den gleden blir ikke hel, den blir ikke fullført, med mindre vi deler den med noen. Og da har vi gleden av å dele den med dere i dag. For det blir ikke ordentlig hvis vi bare skal drive og feire for oss selv. Så derfor er det veldig viktig for oss å invitere dere, og vi er så takknemlige for at dere tok dere tid til å komme oss i dag. Jeg håper at dere får en fin ettermiddag og kveld, og at dere får snakke med interessante mennesker. Zoroaster fastet, og Buddha fastet, og Krishna fastet, og de litt mer eksotiske profetene. Men vi må ikke glemme at Abraham, fred være med ham, og Moses, og ikke minst Jesus fastet. Mange av tilhengerne har glemt å faste i ettertid, men det får så være. Men vi lærer jo i Bibelen at Jesus fastet i 40 dager, og han lærte til med disiplene sine etikette for fasting. For det som var vanlig på Jesu tid, var at de skriftlærde kom ut og hadde ikke barbert seg, ikke vasket håret, og du så virkelig på dem at de slet. Og de brukte det til å hevde sin egen rettferdighet, hevde sin egen fromhet.